glass, and I'll keep it. Hallgens, hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag spiller vi Astral Games på Dice Ulappe. Astral Games 4 Rewarmed HD, og vi kjører på. Fikk Dia, og fikk ganske greit med støff. Fikk faktisk dritbra støff, men det folk her nede som har våpen. Det liker jeg ikke, så jeg prøver å få våpen selv. Og nå ble jeg slått, nå ble jeg drept, nå ble jeg drept, nå ble jeg drept, nå ble jeg drept. Nei. Nei. Det gjorde jeg ikke. Han der har våpen. Tok han. Ok, så vi har noe å snakke om i dag. Eller vi har ikke så mye å snakke om, vi har litt, egentlig bare sånne rotete topic. Ok, løp, hvorfor står jeg der nå? Hva i all verden tjener jeg på det? Jeg skal bare litt ut av dere. Oi. Han kjenner jeg, ja. Ja. Sorry, Stephen min her. Jeg gidder ikke aksepte han, for jeg vil ikke at han skal klikke på meg. Jeg rekker så ikke. Kan han spamme ned en friend device? Det er jo hyggelig. Ja, han får egentlig bare gjøre det. Jeg driter i det. Toggle. Nei. Friend. Oi, den raper jeg da. Friend toggle. Sånn. Nå kan ikke jeg få friend white, så får du slippe det bråket der. Ok, så vi er ikke stacka, det vi prøver å få fiksa. Der er en fyr, eller en dame, eller et eller annet, to dreper jeg. Får jeg ingenting, men jeg dreper for det, så er jeg ute av spill. Ute av spill, faktisk. Jeg er ute av spill i hvert fall, det kan vi egentlig prøve på nå. Bare prøve å få litt sånn brice på, bare egentlig bare øve litt på. Ok, fikk vi en ganske grei kombo, følte jeg. Eller et eller annet, det skal jeg bare si noe, jeg. Ok, så... fikk vi bue. Ok, så her er det en fyr. Så da han dø. Ok. Bare dropper alt den skiten her, tenker jeg. Tar jeg vare på Daemons. Og så bare gjør vi sånn. Ja, der smalt det. Ok, så i hvert fall, vi har litt snakket om ikke så mye. Vi har litt snakket, eller litt og litt. Vi kan snakke litt om graphics, egentlig, fordi... Holdt Arts har gått ganske greit opp i subs nå, egentlig, i siste nå, og det liker jeg veldig godt. Det viser egentlig bare at folk liker det jeg gjør der, og jeg lager jo graphics, jeg kan si pris til det da. Jeg lager banner for $5, thumbnails, eller jeg kan forklare litt da. En serie med thumbnails skal jeg da. Da lager jeg for eksempel, si, 0-50 thumbnails av Astral Games da, på en måte. Hvis du skjønner hva jeg mener da. Så det gjør da med en serietømmelse, liksom, og så, ja. Så gjør jeg det, og det koster $4, separate tømmel koster egentlig $2, så det er prisen for det. Jeg må virkelig ha en bedre chestplate, eller jeg må faktisk ha en chestplate. Jeg har fått der bort, så har det vært supert. Fikk vi ikke, fikk bedre boots. Oi, det var ikke lurt. Ok, så vi er drit lite stekka. Vi har kanskje prøvd å vinne her via cleanupping, egentlig. Fordi det gamet her har ikke jeg så veldig tro på. Vi har ikke sånn her. Ok, så det her klarer vi. Kanskje. Chestplate.
Ok, så han kommer der. Nei, så trist. Oh my god. Jeg hadde ikke sjanse til å stoppe å ta den chestplaten der. Ja, ja. I hvert fall, well played. Ja, i hvert fall det var en vin her egentlig, men jeg kan forklare litt ferdig da. At det som jeg vil si at jeg lager en serie thumbnails, for eksempel 0-50. Det koster $2, nei 40, nei 50 dollar, nei 4 dollar. For eksempel da, jeg lager en serie Solar Games, og så lager jeg en thumbnail fra 000 til 00, nei til 050. Det koster $4, så lager jeg for eksempel, ja. Og så separaturene, så vil jeg si at du har en video der du sier et eller annet da, information da, eller goal premium giveaway eller et eller annet sånt. Du lager for $2, så ja, det er egentlig prisene for det, og så er det så det er veldig stor pris på når du knytter meg shoutout også når jeg lager banner, graphics og sånt for det, fordi ja, det tar tid å lage, og jeg lager ikke banner og avatar nå, folk lager egentlig bare thumbnails, fordi jeg er ikke så god på banner å ta lenger. Jeg skal prøve å bli mye bedre på det, og så øver jeg litt på MC-figur ennå, så ja, det er egentlig det jeg vil si i denne videoen her, så fikk jeg flytte en video for dere, så for det kommer en bedre video snart, så ja, sjekk ut Old Arts, det ligger i subboxen min nå, fra nå egentlig, ja, fra i går da, eller ja. I hvert fall, synes jeg kan stå på, husk å legge en like, abonner, del kanalen videre og sånt, så ses vi. Ha det bra.